skal få sukkertøy og du skal få lade. Ja, det er en onsdag uten de helt store kontroversene. Regn er det ikke. Kaldt er det ikke. Og for varmt er det heller ikke. Det er rett og slett en ganske fin dag. Vi kommer til å få... Ja, hva det vil bli. En 30 grader som maks i dag. I morgen blir det litt... halvskyet, og så kommer det regn og tordenvær og greier. Men det er sånn i fremtiden. Det er om to dager det. Så i dag er det bra. Får bare nyte av det vi har mens vi har det. Men verden skal det komme regn for? Vi kommer jo fra Vestlandets hovedstad Stavanger. Har hatt nok regn for resten av livet. Vi trenger ikke mer av det. Her kommer langtidsvarslet. Og så være i Stavanger, og så kaffebloggen i reprise til slutt. Stavanger, the most beautiful city. Det har kommet litt lett is i Stavanger i dag, men det forblir en fin dag, og disen skal lette. Det skal være sol for det meste, og relativt bra temperaturer til Stavanger vær. Hyggelig det. Folk i Stavanger fortjener godt vær etter alt det sure været som har vært i hele vår. Ha en riktig, riktig god dag. Nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjødse. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal TV i hver region. Det heter det skap. Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det begynner å stige her oppe. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det begynner å stige her oppe. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Ja, riktig god morgen, venner. Nå er det sånn normal arbeidsdag i alle land. I går så hadde vi jo denne kommunistiske fridagen. Jeg var ute og lagt en reportasje, og den kommer jo til å utgjøre størstedelen av denne kaffebloggen. Men vi får jo begynne med å se på været da. Så vi jo er helt tilfredsstillende. Det er bare nydelig. I går var det også flott vær, men det var ikke mer enn så vidt litt over 20 grader. Men i dag så får vi en god temperatur. Sånn 30 blir det ikke, men det blir i hvert fall på rette siden av 25-tallet. Cirka 27 tipper jeg det kan bli. Det får dere se i været. Som kommer helt til slutt, etter at vi har sett på gårsdagens demonstrasjonstog. Jeg filmet ikke talen i går,
fant ut at tjener ikke så voldsomt mye penger på det, for å si det sånn. Og jeg er jo ikke kommunist, ikke på noen måte. Dere vet hva jeg mener med Arbeiderpartiet. Så nei, jeg støtter ikke det. Jeg støtter ikke disse fagforeningene, skjønt. Mange av de kravene de har er jo helt fornuftige, da. Altså, de vil ha renta basic, og det synes jeg jo... Det skulle være en selvfølge at de fikk, men det gjør hvis det ikke er det. Og så sier de at Spania ikke er et godt land for ungdommen å bo i. Og det tror jeg ikke et parti som ikke kan si det samme. Så det er mye tverrpolitisk og mye fornuftig. Men sånn grunntanken i det hele, den er jeg ikke helt med på. Det er sånn så... lage kulturministre sånn som hun der. Hun som får blodtrykket mitt å stige. Nei, det er sosialisme på det verste nivået. Det er Arbeiderpartiet. Bare ikke stem på Arbeiderpartiet, altså. Hvis du gjør det, så vet du ikke hva du gjør. Sett deg litt inn i saken, se hva Åse Kleveland gjorde som kulturminister. Så vil du finne at nei, vi skal ikke stemme på Arbeiderpartiet. Kristelig Folkeparti, de hadde jo sånn halleluja-møte nå i helgen, de. Og det... Jeg håper at de har gjort seg enda mindre interessant at de havner under sperregrensen med dette. Jeg synes jo det de kom farene med der var veldig dårligt. Nå er jeg farget av at jeg kan ikke fordra Kristelig Folkeparti, som rent prinsipielt. Altså, kristendom og politikk hører like lite sammen som noen andre religioner og politikk, eller for så vidt å styre etter Nostradamus. Det er jo like seriøst å styre etter Bibelen, for det oppspinner det hele. Ikke få noen annen bok, da. Eller en tilfeldig bok. Mitt liv som hund, kanskje. Jeg vet ikke om den er utgitt som bok, eller om det bare er film, men finne noe gammelt å styre etter. Bibelen er for gammel. Koranen, det er jo en krigserklæring. Nei, skal vi si så mye mer? Skal vi ikke bare gå rett på visningen av torsdagens reportasje fra 17. mai-feiringen? Hvis du vil se været, så ikke skruer når sluttekstene kommer, for den er så lang den reportasjen at jeg får vist ikke klippt vekk hele sluttekstene. Jeg får vekk litt av sluttekstene, men ikke hele. Så... kommer være i Merida etter det, og så kommer være i Stavanger. Det er bra begge plasser. Spesielt kjekt det du ser at det har blitt bra være i Stavanger. For det har det ikke vært for mye av. Men nå altså, litt ifra demonstrasjonstoget i går her i Merida.
hay que criticar mis condiciones. ¿Por qué te han criticado? ¿Qué te han criticado? No le he puesto la X, le he puesto la S en vez de la... Bueno, en este 1 de mayo de 2017, los socialistas de Extremadura queremos solidarizarnos con todos los trabajadores de esta región, en primer lugar porque los niveles de desempleo son muy preocupantes y en segundo lugar porque las condiciones laborales con la reforma laboral cada vez son peores para los trabajadores y las trabajadoras y es imprescindible que revirtamos esta situación de la legislación laboral y es necesario que para generar empleo en esta región, que es lo más reivindicado por todo el mundo, que le pidamos al gobierno de Madrid inversiones para Extremadura, el ferrocarril de una vez, un compromiso serio para que podamos electrificar las vías y podamos sacar las mercancías de Extremadura y desde luego un compromiso con el empleo. Hoy es necesario reivindicar de nuevo el Plan Especial de Empleo para Extremadura, dotado de 461 millones, que puede hacer que muchos de los trabajadores que hoy están en desempleo puedan encontrar a lo largo de 2017 empleo. Si no es así, fracasaremos todos como sociedad y los trabajadores y las trabajadoras de esta región cada vez tendrán menos derechos y menos oportunidades. Y los trabajadores de esta región no pueden tener menos oportunidades que los demás, que los trabajadores de las demás comunidades autónomas. Por eso es tan importante participar en este 1 de mayo para reivindicar empleo y para reivindicar inversiones para este país. La idea de lo que viene a manifestar es que... tren que haga que sea el revulsivo, el hito regional para las futuras generaciones. Nos despertábamos hace un par de días o tres con dos noticias, yo creo, tremendamente alarmantes para el mundo del trabajo. Una, la caída de población de más de 8.000 personas en el año 2016 y otra, el primer trimestre con una tasa de paro elevada y sobre todo además con una situación en la que además se caía la población mayor de 16 años y la población activa. Precisamente por eso Extremadura necesita un Estado que sea solidario. No necesitamos un Estado que no sea solidario. Necesitamos un Estado solidario, no un Estado basado en el centrifugismo y donde cada uno vaya a lo suyo. Necesitamos un Estado solidario porque Extremadura necesita más que nunca el Estado. El Estado, si no es solidario, deja de ser democrático, deja de ser Estado y deja de servir sobre todas las clases populares. Que nadie nos engañe y que nadie se engañe. Extremadura, el conjunto del país, necesita a la clase trabajadora más que nunca, necesita los valores del trabajo más que nunca y necesita por encima de todo trabajo, trabajo y trabajo. Las organizaciones sindicales de clase, como siempre, una vez más el 1 de mayo, estamos para eso, estamos para apoyar, reivindicar y además ser el frente del conjunto de los trabajadores y de las trabajadoras de la región. ¿Vale? Yeah.
puesto de trabajo, abajo, arriba, el gobierno nos quita la vida. ¡Vamos de culo! ¡Por este gobierno! ¡Vamos de culo! ¡Por este gobierno! ¡Vamos de culo! ¡Por este gobierno! ¡Vamos de culo! ¡Puesto de trabajo! ¿Dónde está el trabajo que decía el PSOE? ¡Mentirosos! ¡Que sois todos unos mentirosos! ¡Que nada más que llegáis al poder os llenáis de dinero! ¡Y si esto no se arregla, guerra, guerra, guerra! ¡Y si esto no se apaña, caña, caña, caña! ¡Y si esto no se arregla, guerra, guerra, guerra! ¡Y si esto no se apaña, caña, caña, caña! ¡Hacía falta ya una empresa pirata! ¡La Junta contrata! ¡Empresa pirata! ¡Empresa pirata! ¡La Junta la contrata! ¡Empresa pirata!
Manuela, para. Thank you.
You're pretty much lost. I Merida har de blitt veldig flinke til å holde det rent etter sånne arrangementer. Så hør, rett etter toget kommer ryddemannskapene og fjerner alle spor etter at det har vært et arrangement. Virkelig bra innsats. Sånn var det ikke mer i der for 12 år siden. Nei, dette en verden.
virkelig positive forbedring. Gratulerer, Marina. Historik og Olympio, det er det dere skriver på bilene. Ja, hvor har det blitt av den sinte ungdommen? I min tid så var ungdommen så sinte at NRK måtte sende konserter natt til 1. mai for å prøve å holde det inne i husene sånn at det ikke ble gjort skadeverk. Nei, du så de gikk jo der ganske sånn tafatt i det toget, og det var lite lyd ifra de. Så hvor har det blitt av all den sinte ungdommen? Altså, hadde vi vært sånn som det, så hadde det vært NRK-monopol fremdeles. Men vi var sinte ungdommer, vi kjempte jo mot NRK-monopolet. Med suksess, og fikk avviklet det. Ja, nei, vi får vel bare avrunde nå med å ta først været i, her i Merida, og så været i Stavanger etterpå. Så dere får ha en riktig god tirsdag. Så nyt det gode været i Stavanger. Det er kjekt å se. Ja, riktig god tirsdag, mine venner. Som dere ser, så er det bortimot blå himmel. Det blir 26 grader, kanskje, i dag. I morgen 29, og så et par og 30. Og så skal det ned igjen. Fredagen er ikke noe bra, som dere vil se på langtidsvarslet. Etter det så kommer været i Stavanger. Og der er det riktig bra. Så det er verdt å se på. Ja, det er sol i Stavanger i dag. Faktisk så blir det ikke så verst temperatur heller til å være Stavanger. Det blir 15 grader. I morgen blir det 16. Så skal det være 15, og så kanskje det kommer dag med 17 grader. Det ser rett og slett ikke så verst ut. Skulle ønske at det var mer sånt vær i Stavanger. Det er en fantastisk kjekke by når solen skinner. Men det er fantastisk trist når det bare regner og regner og regner. Jeg har en riktig god dag alle sammen i Stavanger. Nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjødse. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er helt skap! Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut.
don't have any art, you're pretty much lost. Den skal folk døde ut noe versen til. Hola amigos. I dag har vi vært på åpning av den nye restauranten De Gino til han som driver Cantares Karaoke her i byen. Tenkte dere kunne få se hvordan det ser ut der. Det er helt greit, fint lokale for relativt rimelig mat og tapas. Og hvis du bare har lyst til å drikke vin eller rød, så er det helt ok det også. Du får jo uansett noe å bite i gratis av andre. Det er det. Så her er hvordan så vi der tidligere i dag. Ja, jeg ønsker Gino lykke til med det prosjektet der. Håper det blir godt besøkt. Ja, jeg tenkte vi kunne ta en reprise. Rett og slett se hvordan det ser ut på Cantares Karaoke. Dette her har jeg vist før, men jeg synes han som synger der er ganske morsom og flinke. Dere får ha en riktig, riktig god dag. Nå skal vi øyeblikk kjøre til Malaga en sviptur. Det er 42 mil hver vei det. Ha en riktig god dag. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio sabrá? ¿Cuál es mi gran noche?
que roca en el mar. Hay muchos nubes negras, muchos más que hay. Que la oscuridad, digan lo que digan, digan lo que digan, digan lo que digan los demás. Aquellos que se cuenten a todos condenar. La gente que quiere y se enamora. Y ahora lo que espero y nada más. Digan lo que digan, digan lo que digan, digan lo que digan. ¡Qué grande, tío! ¡Una mierda por José Mota, tío! ¡Qué grande, tío! ¡Qué grande! Y aquí estoy ahí. Pero estaba juntando y un espectáculo. Y aquí estoy ahí. Pero estaba juntando y no me